Kjære Trond, jeg tror ingen er overrasket over å se at pave Frans har gitt kirken et fastebudskap som både er svært direkte og inntrengende. Han går igjennom fastens tre ledd og sier, jeg skal sitere ham, «Faste er å lære å forandre vår holdning til andre og hele skapningen, og vende oss bort fra fristelsen til å sluke alt for å tilfredsstille vår grådighet, og være beredt til å lide for kjærlighetens skyld, noe som kan fylle hjertets tomhet. Bønnen lærer oss å oppgi avgudsdyrkelsen av egen selvtilstrekkelighet, og vedkjenne oss vårt behov for Herren og hans nåde. Almisser hjelper oss å unnslippe galskapen i å hope opp alt mulig for oss selv i den bedragerske tro, at vi kan sikre oss en fremtid som jo ikke tilhører oss. Så kan vi gjenoppdage gleden over Guds plan for hele skapningen og for oss selv. I hans kjærlighet finner vi sann lykke. Fasten er en botstid. Som enkeltpersoner skal vi gjøre bot for det onde vi har gjort og tenkt. Men det gjelder oss også som fellesskap, selv der hvor vi ikke har noen personlig skyld. Mange forferdelige rapporter om misbruk har gjort det tindrende klart for oss at ansvaret for de små og svake har vært forsømt og misligholdt mange steder i vår kirke. Vi kalles derfor til å gjøre bot, ikke bare for oss selv, men på vegne av alle som har sviktet sitt ansvar. Dette hjelper imidlertid lite hvis vi ikke også ser fremover. Ingen skal ha grunn til å frykte overgrep eller annen ondskap i kirken. Her har vi et felles ansvar. Alt som vekker vår uro skal vi ta alvorlig, og vi kan ikke vente med å ta tak i det. De fleste av oss begynner fasten med spørsmål om hva vi skal faste fra. Det viktigste er å avstå fra synd. Den som lar være å spise, men tenker og handler ondt mot sin neste, har mistet forbindelsen mellom fastens innhold og dens uttrykksform. Det er våre synder vi skal sulte ut, i mindre grad våre maver. Det er imidlertid en velprøvet visdom i avholdenhet fra ting vi måtte sette stor pris på. Overdrevne måltider, alkohol, tobakk, søtsaker. Det vi sparer tilhører de fattige. Vi tenker på almisser som penger og gaver til de fattige som en frukt av fasten. Og det er de. Men fasten skal gjøre oss generøse, både i det vi gjør og i det vi tenker, og skape varige forandringer i oss. Vi skal lære å se hvem som har lite av det nødvendige. Det vi kan gi er imidlertid ikke bare penger. Vi kalles til å dele de mest verdifulle gaver vi selv har fått. Kjærlighet, barmhjertighet, forståelse og tilgivelse. Vi skal gi av oss selv, og det er alltid kostbart. Jesus har gitt oss et eksempel på fullkommen oppofrelse. Se på krusifikset når du ber. Herrens lidelse og død er for oss, for at vi skal finne en vei til Gud. En helt konkret sak. Vi opplever på ny en heftig abortdebatt. Alle vet hvor kirken står i denne sak, så jeg avstår fra polemikk og anbefaler bønn. Den eneste beskyttelse vi kan være med på å gi det ufødte liv, er vår bønn. Dette vil være mitt særskilte anliggende i messen i disse 40 dager, og jeg ber dere dele det med meg. Jeg ber Gud velsigne deres fastetid,
deres gode fortsetter og deres gode gjerninger.